Hva er det viktigste? At man absolutt skal høre lyden av en forbrenningsmotor? Eller skal Formel 1 være med å endre verden? Det er mye følelser rundt dette. Det var jo mye råere lyd før uansett. V8 og V4 og sånne ting. Det bråka så mye at det var plagsomt å sitte på tribunene. Du måtte ha øreklokker for å sitte der. Det tror jeg mange har glemt. Men det er mye følelser rundt dette. Den oppvoksende generasjonen har vokst opp i baksetet i en Tesla. De har jo ikke det samme forholdet til lyd. Elmotor er motor. Det er motorsport, det. Men det er mye følelser rundt dette.